bøkene våre, slik at de som eventuelt ikke fikk med seg det, de har muligheten til å se det etterpå. Formålet med dette møtet å besvare spørsmål om utkast til ny manual, kanskje forklare hvis det har vært noen misforståelser, i hvert fall forklare grunnlaget for de endringene som foreslått, og forhåpentligvis også få noen innspill fra dere i møtet. Men det fortsatt mulig, hvis det blir litt mye detaljer, så kan det være bedre kanskje å sende på e-post til oss i tillegg. Så det får vi jo snakke litt om underveis, men både muntlig og skriftlig innspill tas imot med takk. Og da jo høringsfristen 2. august. Jeg skal begynne å gå gjennom litt bakgrunnen for dette arbeidet. Vi reviderer denne manualen hvert 3. til 5. år, det fast praksis. Og nå har det gått 5 år siden sist, og da det på tide å gjøre det. Og det har skjedd veldig mye ute i verden, både på mulighetene og bevisstheten rundt bærekraft, som viktig å få inn i manualen. Fordi BreNOR skal jo gjenspeile det vi kaller gjeldende beste praksis i Norge. Skal ligge over forskrifter og lover og tilsi at prosjektet har gjort noe som bedre enn minimum. Og tanken jo også at BreNOR skal være en driver for nytenking. Det vi gjør i praksis å ta utgangspunkt i en internasjonal nybyggsmanual som heter BREEAM International. Og så gjør vi nasjonale tilpasninger, så vi gjør det bedre å bruke i Norge, rett og slett. Og de skal jo være veldig godt gjennomarbeidet, og derfor har vi hele veien kjørt en prosess med innspillsrunder og referansegrupper og prøvd å jobbe inn de sånn at bransjen skal kjenne seg igjen og føle at dette noe de kan jobbe etter. Og et annet mål vi har hatt å få til bred forankring og engasjement, og det føler jeg vi har fått til i denne runden. Vi har jo holdt på siden 2020, begynte med en stor innspill- og analyserunde, hvor vi hadde en rekke møter med forskjellige aktører, ca. 500 stykker har vi snakket med i den fasen der. Og så har vi hatt i høst og vinter referansegrupper for alle kategorier eller kapitler i manualen gående, som har sett på de ulike kriteriene og sett på mulighetene for nasjonale tilpasninger og utvikling. 2. juni så la vi ut hele manualen på høring. Den ligger ute på nettsidene våre, og høringsfristen 2. august. Vi har også sendt noen deler av manualen til en såkalt preevaluering til BRE for å se at vi på riktig kurs. Etter 2. august kommer vi til å jobbe med justering i forhold til innspillene, og så kjøre en godkjenningsprosess mot BRE, som jo de som eier BREEAM, og sørge for at BREEAM som merkevare er sammenlignbar over hele verden. Derfor skal de godkjenne manualen før den gis ut, forhåpentligvis mot slutten av året. Det i hvert fall det som planen. Slutten av november har vi satt. I løpet av høsten skal vi også revidere kurs og verktøy, og når vi har lansert, så skal vi drive med opplæring av revisorer, AP-er og alle som ønsker. Jeg må si litt om hvordan vi har jobbet når vi endrer manualen. Utgangspunktet jo da denne BREEAM International-manualen som jeg snakket om, og vi har også brukt den britiske BREEAM-manualen som grunnlag. Så det på en måte grunnteksten, og så forholder vi oss også til BRE sine prinsipper for sertifiseringsmanualer, det vil si for eksempel at du ikke kan gi poeng for samme tiltak flere steder i manualen. Og for hver gang vi ønsker å gjøre en endring, så må vi ha en begrunnelse for det, og den bør helst være forskningsbasert, eller i hvert fall kunnskapsbasert. Så det må begrunnes hver gang vi gjør en endring. Så det ikke bare å si det virker lurt å gjøre det sånn, vi må også komme med god forklaring til BRE for hvorfor vi ønsker dette. Og for hver gang vi gjør en endring i krav og kriterier, så må vi følge med en metodikk for hvordan dette skal gjøres i praksis, og krav til dokumentasjon, kanskje noen definisjoner og så videre. Så det er en ganske stor prosess å gjøre nasjonale tilpasninger. Og sist, men ikke minst, så kommer BRE inn og godkjenner hele greia. Og de jo ikke noe sånn
ond diktator de. De vil gjerne ha nasjonale tilpasninger, for de mener det styrker sertifiseringsordningen I Norge. Men de samtidig opptatt at det ikke skal være kjempestor forskjell på en BREEAM-sertifisering I Norge og Polen og USA. Det skal være gjenkjennelig at et excellent bygg tilsvarende excellent. Men nasjonale forhold de åpne for at vi tar hensyn til at lovverket forskjellig og sånt. Så den godkjenningsprosessen jo på en måte sånn jokeren vår I forhold til framdriften. Tar det lang tid, tar det kort tid, det vil jo vise seg. Men det helt klart at hvis vi har en god forskningsbasert begrunnelse, så går det mye raskere enn hvis vi ikke har det. Så det avfallskapitlet I BREEAM nå I 2021. Her står det et stort rødt utkast, og det vel verdt å merke seg at dette et utkast. Som jeg nevnte, vi har en høringsrunde gående, og vi kommer til å kjøre en godkjenningsprosess mot BRE. Det vil si at ingenting skrevet ferdig ennå. Det kommer til å bli justeringer, det det eneste som sikkert. Jeg vil mene at strukturen forblir sånn som den skisseres nå, med de emneinndelingene vi har. Men innholdet kan endres. Kanskje finne ut at dette går ikke, vi kan ikke stille et krav, det blir for vagt. Nå fjerner hele greia, kanskje justerer vi, kanskje legger vi til noe etter at bransjen har fått sagt sitt, og BRE har fått sagt sitt. Så ikke legge om produksjonsprosessen eller tilpasse prosjektstyringssystemet deres etter denne versjonen. Det I hvert fall mitt håp at dere ikke gjør det. Så ta det for det der. Avfallskapitlet forkortes jo WASTE, WST, I BioNor, og inndelingen ser sånn ut. Den vel ganske kjent, vil jeg tro, for de fleste som har jobbet med BREEAM. Waste 01 het jo tidligere avfallshåndtering på byggeplass, nå har vi omdøpt den til ressurshåndtering. Og her det ganske store endringer, og det egentlig Waste 01 som kommer til å bli hovedfokus på det møtet. Waste 02, som handler om tilslagsstoffer og bruk av rivemasser på tomta, den borte. Fordi vi fant ut at den var så lite I bruk og vanskelig å forstå, så den har vi rett og slett tatt bort. Mens Waste 03 stort sett ganske lik som før, den jo delt I det jeg kaller B for bolig og A for alle andre. Så B bare for boliger. Waste 4, der det en liten endring for flerboligbygg og boliger som lagt inn I den, og utover det så den helt lik. Så får vi se om vi fyller igjen det gapet her som har blitt etter at Waste 02 ble borte og skyver alt det takk opp. Det har vi ikke tatt en beslutning på enda, så foreløpig så gjengis nummereringen sånn som den I dagens manual. Hvis vi begynner da med Waste 01, så handler jo dette om effektiv ressurshåndtering for å sikre at de utnyttes best mulig. Og her ligger både det å forebygge avfallet, minske mengden avfall, effektivt håndtere avfall, ligger inne I dette emnet. Og det jo derfor en ressursstyringsplan første poengmulighet. Og så får man et poeng hvis man gjør en mulighetsstudie før riving. Det har også vært med I dagens manual, men ikke som eget poeng. Men det har vi skilt ut nå. Og så har vi fått inn to nye poeng for avfallsmengder. Og så har vi strammet inn det som var kravet for å oppnå poeng for sortering. Og lagt inn noen prosentkrav på ombruk og materialgjenvinning I det. Og så det da et nytt mønstergyldenivå. Tidligere gikk jo det på en høy sorteringsgrad. Nå det mønstergyldenivå hvis du har oppnått svært lave avfallsmengder på prosjektet. Og grunnlaget for disse endringene jo gode gamle avfallspyramiden, som de fleste sikkert kjenner. At man skal gjøre lite av det som I bånd og mye av det som I toppen. Og målet vårt har vært å bevege oss oppover I hierarkiet på pyramiden, at før så jobbet man mye med å få bort farlig avfall fra deponi og kanskje bruke avfall til energiutnyttelse, og det fortsatt viktig og bra. Men vi kanskje godt I mål her, mens Waste 01 nå belønner for å gå videre oppover I pyramiden og jobbe mer med de øverste tre nivåene. Og dette
Også i tråd med EUs arbeid med EUs rammedirektiv for avfall for eksempel, som ønsker mer ombruk og materialgjenvinning og har mål for det. Vi har også fått prøvd å innlemme EUs taksonomi for bærekraftig finans som kom nå i april og trår i kraft neste år. Skal jeg ikke gå veldig i detalj på den. Det ligger noen gode notater ute på våre sider om den taksonomien, så det kan dere lese dere opp på, men det i hvert fall finansbransjens verktøy for å unngå grønnvasking og vite at de investerer i genuint grønne investeringsobjekter eller har det som grunnlag for å gi for eksempel grønne lån. Så det kommer til å få stor betydning for næringen, og vi har prøvd å innlemme disse kriteriene i BREEAM så godt det lar seg gjøre. Så for å begynne med det med ressursstyringsplan, som da et minstekrav fra Very Good og oppover, det jo med i nåværende manual også, stort sett likt. Til høyre ser dere kriteriet, og det som i rødt, det det som nytt. Så det viktigste kanskje at vi har satt inn et krav om hvilken fase står det her, det skal stå steg. Hvilke steg dette skal være gjort i løpet av, og det jo for å unngå at dette blir en sånn papireksersis som ikke får betydning for planleggingen av prosjektet. Ellers så det en sånn ressursstyringsplan tenkt å være en kombinasjon av tiltak for å prosjektere løsninger og metoder som reduserer mengden avfall, altså øverste del av pyramiden, og redusere mengden avfall som genereres på byggeplassen, for eksempel fra kapphåsvinn og den slags, feilinnkjøp, også langt oppe i pyramiden, og det å ha prosedyrer for å sortere, ombruke og gjenvinne byggeavfall både på og utenfor byggeplassen. Så her ligger det både ting i selve kriteriet, og så ligger det en god del beskrivelser i metodekapitlet om hvordan man skal utarbeide en sånn ressursstyringsplan. Mye av det likt som før, det bare strukturen som litt annerledes, at vi ikke lenger har disse samsvarsnotatene, men i stedet et metodekapittel. Men det ligger inne her at man skal beregne sannsynlige avfallstrømmer og sette mål for avfallsmengder og sorteringsgrad og undersøke mulighetene for ombruk og materialgjenvinning og planlegge tiltak for å redusere avfallsmengder og så videre. Så den ganske dekkende, vil jeg si, det kriteriet her. Har du begynt her i et byggeprosjekt, så har du lagt et veldig godt grunnlag for de påfølgende poengene. Men det går an å stupe rett inn i de andre poengene også. De ikke gjensidig avhengige, så mulighetsstudier for riving for eksempel et separat poeng som man kan gå for uavhengig av de andre. Og dette for å jobbe med de to av de tre øverste delene av avfallspyramiden, nemlig ombruk og materialgjenvinning. Og det å kartlegge mulighetene for det tidlig før du begynner riveperioden. Så det som rødt endret, og det at vi har angitt hvilket steg det skal gjøres i, at det skal gjøres av en kvalifisert person, her det definert hva slags kompetanse den personen skal ha, og også at man skal avgjøre om rehabilitering og ombruk mulig før man begynner å rive. I metodekapitlet så står det en del mer om hvordan dette mulighetsstudiet skal utarbeides. At det skreddersydd, at du skal identifisere markedet for resirkulert eller gjenvunnet materiale, at du skal vurdere ombrukspotensialet både på byggeplassen, altså i det bygget du skal bygge, eller hos andre. Vurdering av verdi og sorteringskriterier underveis i riving og en del sånne punkter. Unnskyld? Ja. Hadde du tenkt at vi kunne komme noen spørsmål og kommentarer på veien eller til slutt? Jeg tror at jeg går gjennom alt, og så kan vi tenker vi bruke en halvtime på det. Det sa jeg kanskje ikke. Og så setter vi av en time til spørsmål etterpå. Ok. Yes. Ja, så man må identifisere de viktigste materialene for ombruk og materialinnvinning, og identifisere bruksområder og eventuelle problemer. Og sist men ikke minst, og det også nytt, at det skal dokumenteres hvordan det har påvirket utførelsen.
det har ikke stått før, det har kanskje vært litt sånn underforstått, men nå i hvert fall tydelig identifisert at det også forventet da, at man faktisk gjennomfører rivinga etter mulighetsstudien forslag, eller, eller forklare hvorfor det ikke ble sånn. Så det dette med avfallsmengder, og her vi jo helt oppe i toppen av avfallspyramiden og jobber med å redusere mengden av avfall. Og det jo det vi skal gjøre mest av, det viser jo bredden på den delen. Så en ting jo hva som gir poeng i BREEAM, men hvis man vil jobbe noe med, som virkelig monner på avfall, så det jo dette her som viktig å kikke på. Så her har vi satt opp 2 poeng pluss et sånt mønstergyldig nivåpoeng i forhold til hvor mange kilo avfall som generert per kvadratmeter bygg. Og vi har skilt mellom rene nybyggsprosjekter og det vi i BREEAM kaller rehabiliteringsprosjekter etter vedlegg C. Vi har et vedlegg i dagens manual som identifiserer hva slags rehabiliteringsprosjekter som kan bruke nybyggsmanualen uten videre. Og kort fortalt så det det vi ville kalt et totalrehabiliteringsprosjekt. Altså at man gjør noe både med teknisk anlegg og fasaden. Men det står ganske godt beskrevet i vedlegg C i manualen hvilke prosjekter det gjelder for. Men der har vi lagt oss på litt lavere avfallsmengder for å få poeng. Så jeg skal komme litt mer tilbake til det. Bakgrunnen for tallene jo blant annet SSBs tall som viser at prosjekter i dag ligger på mellom 50-56 kilo avfall per kvadratmeter. Så BREEAM må jo være bedre enn det. Og så har vi gått en del aktører. Vi har fått Multiconsult å skrive en rapport for oss hvor de har undersøkt noen tallmaterialer som viser at det varierer veldig. Fra over 100 kilo per kvadratmeter til ned til 15. Men at noen av de beste i bransjen da, ligger på kanskje en 30-35, mens de enkelte veldig gode prosjekter har klart under 20 kilo. Så i Multiconsult sin rapport så sa de at hvis vi la oss på 35 kilo per kvadratmeter, så ville det være en god utfordring for de fleste prosjekter. Og så hadde vi en diskusjon i referansegruppa på det. Og så mente de at det kanskje var litt for tøft. Så de mente at dette burde ligge på 40 kilo. Så derfor ble det grensa, og så ligger da rehabiliteringsprosjektet på 30, som ca. 20% under. Og da får du 1 poeng. Og det også minstekrav for å få excellent i BREEAM. Og så la vi oss på 25 kilo for 2 poeng, fordi det egentlig der måltallet ligger for veldig mange aktørene ute i bransjen. De ligger på 25 kilo, det målet. Det det de skal oppnå. Så da tenkte vi at det var et godt tall å bruke der. Og mønstergyldnivå, der har vi lagt oss på 19. Og det som viktig å vite jo hva som inngår i beregningen av avfallsmengder. Og der inngår ikke rivningsavfall, gravemasser og selvfølgelig avfall som knyttet til drift. Den drift av prosjektet og bygget. Så det kan være greit å vite, og det derfor også rehabiliteringsprosjekter ligger litt lavere. Så det avfallsmengder. For å få outstanding så må man da klare 2 poeng her. Så kommer vi til den som kanskje mest spennende for mange. Den heter da avfallssortering, ombruk og materialgjenvinning. Og kan gi opp til 2 poeng. Og som sagt, alle disse poengene uavhengig av hverandre, så du må ikke ha tatt det ene for å få poeng på det andre. Du kan gå rett til dette, eller du kan gå til avfallsmengder i stedet og jobbe mye med det. I henhold til avfallspyramiden da, så ligger vi og jobber her på ombruk og materialgjenvinning. 2 av de 3 øverste delene av avfallspyramiden, veldig viktige deler. Det eksisterende avfallsdirektivet i EU inneholder jo et mål om at 70% av bygg- og anleggsavfall skal forberedes for ombruk eller materialgjenvinnes innen 2020. Vi har også kikket på EUs taksonomi som sier at byggeprosjektet skal ha tilrettelagt for
ombruk og materialgjenvinning og 70% av avfallsmengden. Og har på en måte lagt oss på det, den formuleringen der i Bream Nord også. Og her er det jo ordet tilrettelegging som er viktig. Fordi det er også et krav om at du skal bevise at du har tilrettelagt, men vi er klar over at mottakskapasiteten ikke alltid kanskje er på plass hos alle aktørene som driver med materialgjenvinning, og dette er sånn høna-egge-problematikk. Så vi har finnet ut at skal vi komme rundt den problemstillingen der, at prosjektene ikke tør å jobbe for mye med dette, for de vet ikke om de har avsetning, og leverandørene av denne sånne tjenester ikke tør å investere, for de vet ikke om de har volumet, så sier vi at du får poeng i Bream hvis du kan dokumentere at du har tilrettelagt for ombruk eller materialgjenvinning. Jeg skal komme litt mer i detalj på hva vi legger i det. Det står ganske mye om det i metodekapitlet. Men det som kan være greit å merke seg da, er at det ligger et minstekrav, et absolutt minstekrav i Bream. Du får ikke sertifikat i det hele tatt i Bream hvis du ikke klarer 75% kildesortering. Det er et minstekrav for PAS, det vil si at det gjelder for alle prosjekter. Så det er et nytt absolutt minstekrav i Bream-manualen. For å få ett poeng så må du klare 85% kildesortering og 50% klargjort for ombruk eller materialgjenvinning. Og for å få to poeng så må du klare 90% sortering og 70%. Og der ligger dette minstekravet da for excellent nivå, som er da i tråd med EUs taksonomi for bærekraftig finans. Grunnen til at vi har lagt oss på 75% for minstekrav er at i dagens lovkrav så ligger det på 60. Signalene er at det kommer til å øke til 70 i neste utgave av TEK. Så da ligger Bream-kravet litt over det, og vi ser også i statistikken på sortering hvor mange Bream-prosjekter som klarer å oppnå sorteringskravene i dag, er at 75% er klarer 90% å ta. Av de prosjektene som går for Bream-sertifisering, tar poeng på det. Og da har vi tenkt at da er det såpass lavt hengende frukt at det godt kan være minstekrav fra PAS. Så skal jeg si litt om dette med tilrettelegging for, eller klargjøring for ombruk og materialgjenvinning. Det som står i metodekapitlet da, det er at det betyr at avfallet kan benyttes til ombruk til tilsvarende formål. Og her ligger det inne en definisjon av ombruk. Det er ombruk av, eller bruk av produkter eller materiale på nytt til samme formål som før, uten at de må bearbeides vesentlig. Og så ligger det noen eksempler på hva det kan være. Det er en definisjon vi har hentet fra Miljødirektoratet. Så det er en del av klargjøring for ombruk og materialgjenvinning, og materialgjenvinning skal gå til nye produkter, og så har ikke vi definert spesifikt hva som regnes som et produkt. Det må altså ikke være et byggeprodukt eller noe sånt, så ordet produkt kan tenkes vidt, men det kan ikke være energigjenvinning. Og sist men ikke minst, fyllmasse kan man også bruke det til. Det kan både være innenfor byggeområdet, altså tomta, eller på andre tomter innen en radius på 4 mil. Og den typen bruk må da være godkjent av relevant myndighet. Og så har vi også definert hva som er inkludert i beregningen. Så det som er inkludert er ikke farlig byggeavfall og ikke farlig riveavfall. Mens det som ikke er inkludert er gravemasser som jord og stein, avfall som sendes til energigjenvinning og farlig avfall. Og så har vi sagt at igjen da, det skal være klargjort eller tilrettelagt for ombruk og materialgjenvinning. Og da sier vi at det utsorterte avfallet må oppfylle de nødvendige kvalitetskriteriene som må til for å kunne levere. Så det ligger jo inne da at man må vurdere hva som er sannsynlig mottak for denne typen avfall, og hvilke kvalitetskrav de har. Så når vi snakker om ombruk, så betyr det for eksempel at en vask som skal ombrukes må være hel og ha alle deler intakt, sånn at den enkelt kan tas i bruk i et nytt bygg. En vask som er ødelagt eller mangler deler kan altså ikke regnes som klargjort for ombruk.
Et annet eksempel som er skrevet opp er at trevirke må være, oppfylle kvalitetskravene til de som skal motta det. For eksempel at det er tørt og rent, eller kanskje noen krever at det ikke er overflatebehandlet, eller ikke inneholder forurensning som metall, lim, metall, lim, ja, sa jeg nettopp, eller andre fremmedstoffer, og altså er rent tre. Mens andre mottakere kan jo ha andre kvalitetskrav, eller ikke så mange kvalitetskrav. Så dette er avhengig av hva prosjektet selv kartlegger av mottaksmuligheter for avfallet. Og selvfølgelig må jo ikke materialet inneholde forbudte stoffer, for da vil det være farlig avfall. Så sier vi også at enkelte komponenter sannsynligvis vil kreve at man tester eller inspiserer produktet. Det kan jo gjelder jo selvfølgelig ofte produkter som skal ombrukes, men det kan også gjelde betongavfall som man ønsker å bruke til fyllmasse, så kan det være at det må testes for å vise at det ikke er forurenset. Og det er også forventet da at man, hvis man sier at dette gjør entreprenøren for oss, altså de sorterer og håndterer alt dette her, så må det være en del av deres vanlige aktivitet. At det er en integrert del av virksomheten til den entreprenøren å gjøre den typen avfallarbeid. Det skal ikke være noe de gjør spesifikt for dette prosjektet. Så hvis du skal sette det bort til noen andre, det å klargjøre og sortere, så må det være en tjeneste de vanligvis utfører som del av sin virksomhet. Og de må kunne fremvise dokumentasjonen av hvordan de gjør det. For det er klart det ligger jo også inne her, ikke bare at avfallet har en kvalitet som tilsier at det kan brukes til materialgjenvinning eller ombruk, men det må også håndteres og lagres sånn at det kan brukes. Så for eksempel at trevirke ikke blir vått underveis frem til mottak. Og så sier vi da, som jeg skriver i siste kulepunktet her, at må dokumentere at det finnes mulige mottakere. Og så sier de at det står i rimelig nærhet. For fyllmasse så har vi jo definert hva som er rimelig nærhet, men for de andre typer avfall så har vi ikke definert det, og det er litt bevisst. Fordi det med rimelig nærhet vil være veldig avhengig av hvor du er i landet, tror vi. At Alta og rimelig nærhet derfra, det er noe annet enn Drammen. Sånn at der har vi bevisst ikke sagt noe spesifikt. Vi tar gjerne tilbakemeldinger på det, men vi tenker at det som prosjektet selv mener er rimelig transportavstand for avfall, som gjør at det er håndterbart i praksis. Det var Waste 01. Så skal jeg si litt om Waste 03A, som er avfall i driftsfase. Her skal man jo oppmuntre til sortering av driftsrelatert avfall, og dermed begrense mengden usortert. Det gjelder bare næringsbygg, den Waste 3A, for vi har separat kriterier for boliginstitusjoner i det emnet også. Sånn omsorgsbygg og sånne ting. Så da er kravet at det sorteres i minst 6 fraksjoner. Den kjenner dere fra før, men tidligere har det stått at hvis du sorterer 2 eller flere fraksjoner i samme boksen, holdt jeg på å si, beholderen, så teller det bare som 1. Men det har vi endret nå, at det teller som flere. Som for eksempel glass og metall som vi er vant til å sortere sammen. Og så har vi innført noen presiseringer om såkalte helautomatiske underjordiske systemer. Sånn avfallssug og den slags. Det aksepterer vi hvis det er en forvaltningsplan på plass, og kravet til sortering er oppfylt også ved mottak. Når det gjelder avfall i driftsfase for boliger, så er den ganske lik som den var. Så her ligger det inne at det er etablert systemer for å sikre god håndtering og redusere usortert avfallsmengde. Her ligger det noe beskrivelse av hva man skal gjøre utenfor boenhetene. Og tidligere har det stått utendørs, men der har vi presisert at med utendørs mener vi utenfor boenheter. Ikke nødvendigvis utendørs. Det kan godt være inndørs. Men skal i hvert fall utenfor leiligheten. Og da er det 2 alternativ. Enten at du har et område på tomta, hvor det oppbevares før avhenting, og da er det noe krav til beholderne og til stedet.
Og alternativ to er dette med den typen avfallsug eller tilsvarende, hvor avfallet transporteres direkte fra bygget til et sentralt anlegg uten mellomlagring. Men da er det bare krav om at det området hvor man leverer avfall må være tilgjengelig for beboerne. Når det gjelder inni boenhetene, så er det krav om tre beholdere, med en kapasitetskrav til de, og at de er plassert i såkalt egnet uhindret posisjon. Og så er det noe definisjon, beskrivelse av hva det betyr. Det er også et krav om at en av beholderne er for våtorganisk husholdningsavfall, og at beboerne har tilgang til informasjon om den typen avfall og hvordan de håndterer det. Skal blomsterkvaster i den beholderen der, for eksempel? Eller skal de ikke? Det er vanlige spørsmål å få. Så en sånn type veileder følger med. Og det er Waste 3A. Det siste emnet er Waste 4. Valg av gulvbelegg og himling. Tidligere var det forbeholdt kontorbygg og varehandel og industri. Nå er det også med noen kriterier her for bolig. Så kriterium 1 og 2 er egentlig prikk likt sånn som det er i dagens manual, så det er ikke tenkt å kommentere så veldig på. Mens kriterium 3 og 4 er nytt. Ikke nytt egentlig, for det er hentet fra den internasjonale BRIM-manualen, så vi har bare adoptert det inn i vår. Men der har man sagt at for flerboligbygg, så for å få poeng, da, så må gulv, kjøkken og baderomsutførelser være valgt av fremtidig beboer, og enten installert i et visningsområde eller godkjent direkte av beboeren. Og da sier man at det er minst tre av de angitte baderomsløsningene som ligger i definisjonen som skal være godkjent av beboeren for at man skal få poeng. Så altså, hvis man har et næringsbygg som ikke er bolig, så skal man oppfylle kriterium 1 og 2, og har man boligbygg, så er det kriterium 3 og 4. Og her er det ingen minstekrav, så dette er bare en poengmulighet. Det samme gjelder Waste 3 AB, også bare en poengmulighet, ikke noe minstekrav for noe sertifiseringsnivå på de heller. Da har jeg gått igjennom. Da er det bare fritt fram for spørsmål. Vi har jo noen mulighet til å rekke opp hånda her, men vi er såpass få at jeg tror det går greit å bare snakke ut. Så da er det fritt fram for den som ønsker å si noe. Kort spørsmål egentlig. Hvordan, i forhold til ombruk og gjenbruk, jeg bare tenker på litt sånn i forhold til garantier for videre bruk og sånn, har man tenkt noen ting på det, eller er det noe som er helt på sidelinjen? Det er vel ikke noe BREEAM egentlig forholder seg til, fordi det er bærekraft som på en måte er i høysetet i BREEAM, men så vidt jeg vet så er vel nylig gitt ut en veileder fra DBK om hvordan man skal tolke tekken i forbindelse med ombruk. Mm. Og der mener jeg at det er klargjort litt hvilke kvalitetskrav og hvordan du da skal forholde seg deg til det. Men jeg vet ikke, Linn, om det er noe dere har diskutert i referansegruppa. Nei, det er riktig som du sier nå, at det punktet er ikke diskutert. Det var jo mye som ble problematisert rundt det, ikke sant? Det med ombruk og materialinnvinning, det er nytt for alle, sånn at det er litt støpeskjea for hele markedet. Så, men ikke tatt opp helt direkte her da. Mm. Men det er nok en ting som bør avklares, ja, hvis du skal ha ombruk. Men du får spørre Kristian Augustgate 15, hvordan de fikk til det. De har jo 80% ombruk, eller hva det er. Ja, det er klart. Jeg ser jo det at det blir jo mer og mer aktuelt, og jeg ser jo at Oslo kommune kommer til å innskjerpe nå det i forhold til å rive bygg. Så det blir jo ikke så lett å rive lenger som det har vært tidligere. Mm. Så det er jo høyst aktuelt.
Ja, og formålet vårt jo på en måte å nudge bransjen og dytte bransjen i riktig retning, og da blir meg et belønningssystem primært. Straffer veldig sjelden, men det klart skal du ha de øverste sertifiseringsnivåene i BREEAM, så bør du prestere godt både på avfallsmengder og ombruk og gjenvinning. Det har nå vært grunntanken da. Ja, du trenger vel det også for å få lån fra banken hvis du skal ha lån? Sånn som det nå, så har vi i hvert fall lagt opp til at excellent-nivå skal være i tråd med taksonomien for bærekraftig finans. Så hvis banken man søker lån i har det som kriterium, at de vi investerer i lånemessig, de skal ha oppfylt den, så er du på trygg grunn med excellent. Man kan selvfølgelig ha tatt poenget likevel uten å ha oppnådd poengsummen excellent, men da må man på en måte ha en egen beskrivelse av det da. Men i hvert fall at kravene i BREEAM reflekterer det som står i taksonomien, det har vi vært litt opptatt av at vi bruker samme begrep og har samme nivåer og sånn. Mm. Så det er enkelt å se sammenhengen. Hadde du spørsmål? Ja, vær så god. Hans Joachim. Du sa tilrettelegge. Ja. Når jeg hadde lest dette først, så var det egentlig ganske tydelig for meg, men så ble jeg, når jeg hørte tilrettelegge, så ble det litt mer vagt. Altså, betyr det, det er mulig å misforstå, men altså, betyr det at man legger opp mer til at man skal tilrettelegge for dem? Ja, nå tenker jeg materialgjenvinning. Men er det sånn å forstå her da at du kan jobbe opp til et punkt hvor du tilrettelegger, men om det, men det er likevel mulighet for å ikke gjennomføre det. Er det sånn du forstår, eller? Jeg skal ta det fram igjen, så vi har det foran oss her. Det står at avfallet må oppfylle kvalitetskriteriene, altså man må ha identifisert mottakere og de kvalitetskriteriene de har for å motta. Ja. Og har man gjort det og beregnet da avfallsmengdene som man vil ha fra dette bygget av den typen som oppfyller de kvalitetskriteriene, så kan det inngå i regnskapet, og man kan se om man klarer 50 eller 70% da til slutt. Ja. Det er det som ligger her. Men vi har vært en del sånn diskusjon, kan vi si at det skal være levert dit? Og da er det jo avhengig av faktorer som potensielt er utenfor prosjektets kontroll. Ja. Vi har satt i dokumentasjonskravet at de skal rapportere på hva de har faktisk klart å levere også. Ja. Men det er ikke noe krav at de skal ha klart å levere til mottaket. Fordi det blir sånn høne-egge-problematikk. Men er det et krav? De driver og bygger opp kapasiteten flere steder, og er kanskje ikke klar for det volumet da, som kan komme fra byggenæringen før om kanskje et par år. Da skal ikke det som gjør at prosjektet ikke klarer å ta poenget, sånn har vært prinsippet da. Men her er vi åpne, altså hvis dere sier at bransjen er klar for dette, og her må vi stramme men jeg tenker mer sånn at så hvis kan vi jo gjøre det. Du er på. Jeg tenker mer i forhold til at hvis vi først gjør det og du beskrev det nå da og og at det finnes, for sånn som jeg leser videre, så er det jo, skal man jo da, eventuelt med avfallsmottak eller produsent, finne, altså hva er det stort, altså at man må avtale med produsent som kan tydelig dokumentere at man kan gjennomføre, altså da er det stort på, ikke sant? Ja, man kan overlate sortering til produsent og klargjøring for materialgjenvinning til en annen aktør, hvis den aktøren har dette som en del av sin prosess. Ja, så hvis du leverer det til en, la oss si man leverer et avfall til en produsent da, eller via et avfallsselskap til en produsent, så forstår jeg det sånn at da må jo den produsenten være i stand til å materialgjenvinne dette, han kan bare motta det, altså, ikke dokument, ikke sant? Det er det dere legger opp til nå, ikke sant? Ja. For det som man ellers kunne sett for seg er at en byggherre sier at dette håndterer entreprenøren for oss, men entreprenøren har egentlig ikke systemer, de bare sier ja, jeg har klart å gjøre det, og så har vi egentlig ikke noen garanti for at det faktisk blir materialgjenvunnet da. Så enten må prosjektet sørge for levering direkte til gjenvinningsbedriften, selvfølgelig via et avfallshåndterer, men ikke noe mer enn det, eller så må de ha en avtale med et firma som har
har det i sin virksomhet at de driver med den slags. Og det kan jo være en produsent som tar imot retur og tar imot avfall for på gjenvinning. Ja, for det som ofte skjer nå er jo... Ordinær del av virksomheten da. Ja, men det vi, eller flere gjør, er at de samarbeider jo med, eller en produsent samarbeider med et avfallsselskap som samler inn fra byggeplass og sender videre og sikrer kvalitet og sånn videre til produsent da. Tar, det er det for eksempel gjør i Danmark, så gjør det da samarbeider vi som heter RGS, som er et stort avfallsselskap, og de sørger jo da for alt er kvalitetssikre av kvaliteten på det, før det kommer til oss. Mm. Altså, så har jeg et ledd imellom, men og da vil jo dokumentasjonen både være gjennom, eller altså, da må jo dokumentasjonen skje gjennom et sånt samarbeid, da, hvis det er en eller annen produsent, eller direkte med produsent. Ja. Ja, det tenker jeg ville være, uten at jeg har sett detaljene i det, så tenker jeg at det vil være tilstrekkelig, ja. Mm. Et lite sånn innspill der, så Hans-Jørgen sitt problemstilling litt likt vår, da. Men det står jo egentlig under definisjonen B5, da, så står det jo punkt 1. Retur av materialer i leverandørens retursystem, oppfatter det. Og så vidt jeg kjenner, så har jo, jeg er jo fra Protana, Hans-Jørgen fra Rockwool. Rockwool har vel et etablert retursystem, sant? Så da er vel det er tilsvarende, sant? Altså det er markedsført og det er kjent og det, altså ja, det, du... det er helt riktig, men det vi ser noen gjør er jo at de tar det imot, men det går jo ikke som retur, men det går ikke videre i, den, i prosessen da, som retur, det går, det går tilbake igjen i avfall for å si, ja, derfor så er det så viktig at dette nå etableres hele, i hele verdikjeden, da, tenker jeg. Mm. Ja, nei, der krever vi dokumentasjon på at det faktisk har gått i materialgjenvinning før det godkjennes. Det er bare sånn... Ja, men da forstår jeg at fra Rockwool sin del, så altså, skal de kvittere det som mottatt, da, for å si det sånn? Altså, ja. Eller er det... Altså, det er jo etablert, og nå er det vel dere har en samarbeid med... Det, altså, en avfallsleverandør, Ansels eller tilsvarende. Ja. Og da det er jo kjent, så hvis en entreprenør har levert det da i det systemet på byggeplassen, ja, så må jo vi tro at systemet fungerer, og det samme blir det jo for vår del at hvis vi har et retursystem, og når det da går til Drammen og står på vent der til en materialgjenvinning som vi har i vårt system da, så kan jo det gå 2 dager, eller det kan gå et halvt år før det går videre der. Det er jo liksom, ja, nei, vi kommer ikke til å kreve bevis på at akkurat det isolasjonsmaterialet gikk inn i gjenvinning. Vi krever bevis på at det er en etablert rutine, det er ikke noe ekstra greier man skal finne på akkurat for dette prosjektet, for da har vi ingen garanti for at det faktisk blir gjort. Det er, ja, det, og det er jo det sikkert meg og Hans-Jørgen vil da, egentlig. Ja, ja, ja. Men eller hadde du, Hans-Jørgen, mer? Nei, fint, da fikk jeg svar på det jeg skulle. Jeg er bare også, det går igjen på det samme da, det var, skal vi se, jeg må babla lenger oppover her, men det går på det, noe av dere definert litt bedre på ressurs, mens dere fremdeles i egentlig hele manual bruker veldig mye ord avfall, men nettopp det er jo ikke, det er jo en ressurs, resten er fra Rockwool eller resten er fra Protan, er jo en ressurs, og dere har fremdeles en del gjenbruk, tror jeg, av ordet avfall. Mm. Altså, den er nok, nei, men det kommer nok til å stå avfall, fordi dette er en sånn balanse mellom at ja, vi ser det på det som en ressurs, men det er et ord som brukes, og det må forstås av de som skal bruke det. Så hvis det konsekvent står ressurs, så kan det misforstås, eller det kan bli usikkerhet. Er det nye materialer som også er ressurs? Er det energiressurs? Hva mener vi egentlig? Så ved å bruke ordet avfall, så mener vi at det er i hvert fall tydelig at det er avfallet fra byggeplassen vi mener. Men vi har bevisst døpt om både emnet og det første poenget til å handle om ressurser, sånn at fokuset i større grad skal komme over på at dette er ressurs. Men det er jo en kjensgjerning at det også er avfall fra en byggeplass. Sett fra byggeplassens perspektiv, da, så er det avfall. Men at de må få øye opp for at dette må de se på som noe som ikke skal bare fortest mulig bort fra byggeplassen, men at de skal finne
en, ja, rett og slett en sirkulær løsning på det da. Det er det som egentlig er, ligger i bånd her. Ja, ja. Altså, jeg ser poenget ditt med at vi skal liksom, men kan vi prøve å påvirke dagligtalen til å være litt mer bevisst på det som en ressurs? Det er jo nær sagt. Ja, men vi noterer oss innspill om at vi kanskje flere steder i manualen skal skrive ordet ressurs i stedet for avfall. Mm. Ja, for det er, for da begynner vi å vri våre egne og alle andres tanker på det da. Altså, matavfallet, er det matavfall, eller er det en biologisk ressurs, for å si det sånn? Ja, men vi kan for eksempel ikke skrive at ressursmengden ikke skal overstige mer enn 40%, nei, 40 kilo. Ja, jo, det er sant, så du slår den sånn tilbake. Ja. Det så det blir, ja. Men, ja, og jeg har et lite annet poeng også, så jeg ikke klarer å se nøtten på, altså, men det kan være det at jeg ikke har klarer å se helt koblingen da, men i mat, altså material, jeg husker ikke hvilken kategori det gjør, så går det jo på at du skal ha materialeffektivitet, og du skal for eksempel da ha bygningselementer, preproduserte bygningselementer kontra stedbygde. Mm. Har du preprodusert, så får du mindre materialer til gjenbruk, ressurs eller avfall om du vil. Mm. Så den ene liksom, det er jo viktigere å ikke tiltransportere unødvendig mengde materialer, men samtidig så vektes det, det er mulig at jeg ikke ser koblingen da, men hvis du har null kapp, er det bedre enn en kapp som er materialgjenvinnet og vekter opp på prosenten din? Er du med på tanken? Ja. Nei, det er klart at hvis du driver bare med prefab, så blir det vanskelig å oppnå 70% klargjort for ombruk og materialgjenvinning. Jeg ser den. Altså, de spiser sett, hverandre litt. Vi er stort sett ikke der i byggenæringen. Ligger vel på en 40% i dag klargjort for ombruk eller materialgjenvinning, så... Jeg tror at hvis det var et sånt prosjekt som opplevde å bli på en måte negativt behandlet på grunnlag av det, så finnes det et system i BREEAM for teknisk avklaring. Så at man da i spesielle tilfeller kunne la nåde gå for rett på en måte for sånne prosjekter. Men vi har jo disse kravene her i dag også. På en måte dette med kildesorteringsprosent og sånn, og det er klart at har du prefabrikert så får du jo ikke så mye å kildesortere, så, men vi har ikke opplevd at det egentlig har slått ut negativt for de prosjektene som har hatt en del prefab da. Så jeg tror det ligger litt inn i fremtiden egentlig at det eventuelt blir et problem. Ja, nei, altså jeg kan kanskje få lov å bruke Rocco som eksempel og ikke meg selv, men det er egentlig akkurat det likt. Altså vi kan levere skreddersøm egentlig, vi har arealer som er på millimeter etter en bestilling, og da kan mine kolleger da bestille Rockwool ferdig kappet. Det koster penger, men det er jo ikke snakk om penger her, det er snakk om, og det koster mindre å transportere, sant? Altså det er jo bare et spørsmål. Og da er jo det en bedre å ikke tilkjøre de kubikkene med steinull enn å gjenvinne de, sende de tilbake en samme vei. Sånn. Mm. Så jeg tenker jo det at kanskje da at tilpassete produkter burde vært høyere vektet enn resirkulerte produkter, og avfall straffet, for å si det sånn. Mm. Altså konsekvensrekkefølge blir tydelig. Jeg skjønner. Kanskje kunne vi hatt det, men jeg føler likevel at det per i dag egentlig er et spørsmål om å jobbe på mange fronter samtidig da. Sånn at vi ønsker jo prefab velkommen, og vi ønsker også sortering på byggeplass velkommen, men det vi har gått bort fra er å belønne bare kildesortering. At du må også tenke lenger enn som så da. Du må ikke bare klappe deg på skulda fordi du klarte 90% kildesortering. Hvis det betyr at alt bare brennes til slutt, så på forskjellige steder, så er det ikke godt nok for den fremtiden vi skal inn i da, og det er det på en måte vi prøver å jobbe noe med. Så hvorvidt dette
Vi jobber veldig hardt mot hverandre, det gjenstår vel å se, men jeg ser ikke per i dag at det gjør det i hvert fall. Og manualen revideres jo hvert tredje år, cirka, tredje-fjerde år normalt, sånn at i løpet av en treårsperiode så får vi vel noen erfaringer som vi kan se på da. Da hadde Hans Joachim, du hadde et spørsmål? Ja, jeg tenkte på dette med... Når du materialgjenvinner, så har det jo, for dere sa at dere stilte ikke krav til hva slags produkter som det blir. Da. Der er jeg bare sånn, det er ikke sikkert at vi kan gjøre noe med det, men det er jo viktig å være obs på dette med upcycling og downcycling. Og, for hvis produktene forsvinner, blir materialgjenvinnet, men likevel da forsvinner ut av den sirkulære økonomien, da. Så er jo ikke sikkert at det tjener saken likevel. Det er sånn, kanskje man har litt tilbake hva slags materialer, om det er mulig da, upcycle, altså få den til å bli det de fremdeles er. Det var det ene. Da ville vi jo kalle det ombruk da, hvis det ombruk. Nei, fordi du har for eksempel på våre produkter så er det jo, nå snakker jeg selvfølgelig ut fra oss, men altså vi kan jo resit av kraldinne til om igjen, ikke sant? Mens andre kan jo ikke det. Altså de må downcycle eventuelt de andre ting da, hvis de kan gjøre noe. Og det, som du kan si allerede der, er det jo skille på materialene, ja. Det gjelder jo forskjellig. Det er samme også på input-siden da, for recycle content, ikke sant? Altså, hvilke materialer er det du bruker inn der? Jo, du bruker kanskje et materiale som kanskje kunne vært brukt til noe enda bedre, men man velger å bruke det til det, og så går det gjennom et produkt, og så kommer det ut igjen en og life, og så kan du da ikke upcycler det igjen da, så forsvinner det jo ut, ikke sant? Ja. Da, så det er liksom noen sånne forhold da. Og det... ja, jeg ser det, samtidig så ser jeg at realiteten i dag er at veldig mye godt gjenbrukbart, gjenvinnbart materiale eller avfall bare energigjenvinnes, altså rett og slett brennes opp. Så vi er jo på et ganske lavt nivå i pyramiden i dag. Ja, vi deponerer ikke, men vi energigjenvinner veldig, veldig mye avfallet. Ja. Og det vi egentlig prøver er å få bransjen opp i pyramiden, og da må vi per i dag, mener jeg i hvert fall, godta at det ikke upcycles alt sammen. At det kanskje downcycles noe, men vi driver i hvert fall ikke med energigjenvinning, eller det belønnes i hvert fall ikke i BREEAM da. Ja. Ja, for du har jo materialer som ikke kan energi. Du har en differensiering der, og så har du jo materialer som ikke kan energi. Så har du igjen en differanse på upcycling og downcycling. Mm. Og så har du jo... Men tror du ikke, Hans Joachim, at det er jo også en jobb for prosjektet å finne mottakere til dette avfallet sitt, sånn at hvis dere har dette som en del av deres produksjonslinje, så vil de jo foretrekke den typen materialgjenvinning, der hvor produsenten tar imot kapp og svinn og gjenbruker det til samme produkttype, fordi at da er det en kjent leverandør som de bruker likevel, så det kan jo være at dette justerer seg litt automatisk også. Det er det vi håper da, gjennom det som er her, så det er sånn at så det er det man må se effekter, eller vi håper effekten er av det man da investerer. Ja, så håper vi jo at flere produsenter også vil se nytten av å etablere den typen så, prosesser. Det er ikke, men jeg klarer det, og det er helt enig altså, at det er ikke det, men det er bare, jeg klarer ikke å se, for det er så mye her, så man klarer liksom ikke å se hele bildet og effekten av det som er satt med her, hvordan det effekten blir da, når dette kommer ut i markedet, ikke sant? Mm. Det er litt for å stille spørsmål da, for å... Ja, nei, altså 100% effekten av dette, det kan jeg ikke påstå at vi vet heller. Så det vi har gjort, vi har spurt referansegruppa, synes dere dette virker ok? Og så har vi sett hva EU har bestemt. De har jo i sin tur hatt svære tekniske grupper som har utformet denne taksonomien og stort litt på den. Ja. Og så kjører vi høring nå. Så da håper vi at tilbakemeldingen vil gjøre oss enten trygge på at dette er veien å gå, eller gjøre det klart for oss at vi må justere noe. Ja, og et spørsmål på, jeg kan stille et spørsmål til, dette med rimelig nærhet, det snakket du så vidt om. For det er også sånn praktisk erfaring vi har, da, for det er så store transportavstander på en del prosjekter, ja.
og det dyrt å frakte langt. Så vi, men kunne du sa du rundt rimelig nærhet til hvordan dere det gjorde, men hvor det går liksom grensen på rimelig nærhet? Sånn, lovmessig sett så går det vel ved grensa, altså Norges grenser. Ja, Norges grenser, ja. Så sånn sett så justerer det seg i hvert fall der. Ja. Kan vel til en viss grad eksportere til Sverige, og en kan jo tenke seg at i Nord-Norge enkelte steder er det mer lønnsomt, mer fornuftig egentlig å sende til Sverige enn å sende til Sørlandet eller Østfold, ikke sant? Så ja, ja. Vi har bevisst ikke sagt det, fordi Norge, på Østlandet vil jo 10 mil være ganske langt. I Kautokeino-området er det bare en liten svipp, så hva rimelig nærhet er, det har vi bevisst ikke. Vi har bare satt det for fyllmasser. Da har vi satt en grense på 4 mil. Utover det har vi bevisst ikke satt det. Men hvis no, og jeg vet ikke egentlig hvordan vi skulle satt en sånn grense heller. Nei. Håpet er vel kanskje at det justerer seg litt av seg selv. At hvis det blir uhorvelig land, så blir det, som du sier, også uhorvelig dyrt. Og dermed vil det ikke være et alternativ. Fordi det... og så er det jo også det her at noen av disse materialtypene er jo kanskje ikke sånn at det kommer til å etableres 20 anlegg for materialgjenvinning av de landene, så man er bare nødt til å sende det til Bergensområdet, for det er det området, det er det stedet i Norge hvor de gjenvinner den typen avfall, og da vil vi heller at de skal gjøre det enn å begrense seg at det står 20 mil i bymanualen da. Ja. Så det er noe tankegodse bak om det holder vann i alle tilfeller, det... Jeg er åpen for innspill på, for så vidt. Ja, for vi har tenkt sammen med avfallsselskap. Vi kanskje, nettopp fordi du har så store transportavstander, og det er vanskelig å frakte. Vi har et materiale som er veldig lett, da. Og komprimeres. Og samtidig så er det store avstander. Så, men samtidig så får det en utfordring med prosjekter en til en, da. Vi har jo da mulighet. Og dette tror jeg også gjelder andre, altså. Vi har ett sted vi kan materiale hjemme i produsenten. Så står vi for oss. Vi kanskje kunne hatt det for å ha prosjektet igjen. Til. Du, jeg hører deg litt grann dårlig. Du brytes litt på lyden. Jeg vet ikke om det er headsetet eller hva det er. Hører du meg bedre nå? Ja, litt bedre. Ja. Nei, altså vi har sett for oss en... men vi vet jo ikke om det vil fungere, men dette er samme et avtale. Vi snakker med nå. Det er en type sertifikatordning, men det må jo være bulletproof, altså at du la oss si du har et prosjekt i Nord-Norge da, det er langt å frakte, men du resirkulerer tilsvarende mengde likevel mot det prosjektet i et materiale, altså type sertifikatordninger, er det noe dere tror kunne vært interessant for å løse litt rundt transportbiten. Tenker du da noe sånn slags kvotekjøp eller offsetting? Eller, ja, det blir det. Men samtidig så må det jo være sånn at det er en kontrakt mellom han som leverer inn til da et mottak, for eksempel i Nord-Norge, og han får bekreftet at vi da, eller en produsent faktisk materialgjenvinner tilsvarende mengde der vi gjør det da, ikke sant? Er det noe som er brukt? Altså, formålet igjen, hver gang vi får sånne spørsmål, så går vi til formålet med emnet. Så hvis man kan dokumentere at formålet med emnet likevel er oppnådd, men med en litt alternativ løsning, så kan det godt være at det kan dokumenteres, men det er vanskelig, eller godkjennes, men jeg vil ikke si nei, men jeg vil heller ikke si ja, ikke sant? Fordi vi må se på det. Kjempebra, for da sa du i hvert fall ikke nei. Da kan man tenke litt. Ikke nei. Og vi er jo veldig opptatt også at når vi innfører sånne krav, at vi prøver å gjøre det litt generisk, da, ikke sant? Sånn at kreative sjeler skal få lov til å blomstre litt grann, og finne smarte løsninger på transportproblemer og avstandsproblemer. Og se at her er gründere, skal se at her er det marked for både det ene og det andre. Ikke sant? Sånn at vi heller bidrar til innovasjon enn å stoppe den. Nei, det var veldig bra. Takk, da har ikke jeg flere spørsmål. Nei, flott. Det var jo mye tilbakemeldinger her. Er det da flere som
har noen innspill eller lurer på noe I forhold til kravene I avfallskapitlet? Jeg synes at jeg har fått svar på en god del, jeg. Sånn den veis her nå. Mm. Flott. God, ja. Vi føler kanskje også at veien blir bitt litt grann til mens vi går her, vi også. Det har ikke vært prøvd ut I sånn stor utstrekning dette her. Vi har til viss grad noen tall å basere oss på, men akkurat dette med prosent ombruk og materialgjenvinning, det litt nybrott. Så hør gjerne med flere I bransjen om hva de syns om det, for det jo ikke gitt at alle har sett disse kravene. Og det lettere for oss å endre nå enn om manualen gitt ut, for å si det sånn. Så. Ja, eller så det nesten som sagt tidligere også, vi må sette oss ned litt grann og se samlet, at dere får en samlet tilbakemelding på flere temaer før 2. august. Mm. Så. Så, men de tingene vi har sagt nå, gjenter vi der, eller det ferdig snakket, for å si det sånn? Nei, du må gjerne notere det ned hvis du allikevel skriver et innspill. Men vi har jo, Linn skriver så blekket sprutter, så vi har notert det ned altså. Men det klart, det betyr jo også noe hvor mange som sier det. Ja, jo da, men vi må ta en møte og samle internt og samle trådene, for det jo mange temaer og mange små detaljer, og kanskje jeg ser noe, noen annen ser noe annet. Glemmer det, tusen hjertelig. Fint. Hvis det ikke neste. Noen flere spørsmål da, så tror jeg vi sier tusen takk for møtet. Og som sagt så legger vi ut opptak av møtet på nettsidene, og høringsinnspill det mulig å komme fram til 2. august. Og så det egentlig å ta kontakt hvis det noen spørsmål underveis også. Det går fint. Super. Takk skal dere ha. Ha det. Ha det.